Dirigenter, gode landsmøte. Etter å ha lest norsk verdiskapning på norske ressurser, så har vi et meget godt dokument som er balansert og fremtidsrettet. Vi må sette inn ressurser på viktigheten i å ta vare på kloden vår, og utfordringene som ligger i det grønne skiftet er noe vi alle er opptatt av. Vi må sette inn ressurser på å utvikle ny teknologi som bidrar til å redusere utslippene i de næringene som i dag skaper problemer. Jeg vil peke på noen utfordringer i forhold til beredskap. Norge må sørge for å øke sin selvforsyningsgrad i forhold til matvareproduksjonen. Derfor er det viktig å forske på nye muligheter til å redusere utslippene i landbruket. Produksjonen må gjøres smartere og forholdene legges til rette, slik at vi kan utnytte de ressursene vi har tilgang på i hele landet. Noen snakker om full stopp i oljeproduksjonen. Jeg er glad for at Senterpartiet heller ser for seg en utfasing etter hvert som alternative fornybare kilder utvikles og blir bærekraftige. Bruken av fossilt brennstoff og kravene om stopp av dette har bidratt til forskning som per i dag har gitt oss dieselmotorer som har nullutslipp. Og da må vi kunne bruke disse frem til andre alternative drivstoffkilder er godt nok utviklet. Om vi gjør landet elektrifisert, altså for avhengig av strøm som ressurs for å drifte industri og transport, vil vi i en beredskapssituasjon bli veldig sårbare. Strømnettet er sårbart for angrep, og hva med transport og masseflytting av tropper og mennesker, er beredskapen og backupen godt nok ivaretatt dersom strømnettet blir rammet. Vi har allerede i dag perioder hvor krafttilgangen ikke er stor nok. Hvordan har man tenkt å løse det, slik at tilgangen på ren kraft dekker forbruket i fremtiden, spesielt med tanke på trusselen om stadig nye utenlandskabler? Viktigheten av å beholde norske naturressurser på norske hender har aldri vært viktigere. Takk for oppmerksomheten.